Hvem må vi ni? Og vi skal til Oslo. Ja. Det var flatterende vinkel. Gud, jeg kan hjelpe meg her, Stine. Å oh, nei. Nei, ikke sant, jeg har oppblåst i morgen. Nå har vi kommet frem til Oslo! Vi koser oss alle. Ja, nå er vi på balkongen til tante. Og vi har laget oss litt lunsj, enkel lunsj. Med øl. Med øl. Kanskje ikke verdens beste kombo, men... Nå skal vi i hvert fall kose oss med litt mat, og så... Vi ser hva dagen bringer, egentlig. Vi har litt planer i kveld, i hvert fall. Ja. Mm. Vi har jo egentlig ikke sagt hva vi skal, eller hvorfor vi er her. Men det er egentlig ikke noe spesielt annen grunn enn at vi hadde lyst til å ha en skikkelig hyggelig Oslo-helg. Ja, og så fikk jeg julegave av Stine å dra på Heim og Hegseth på lørdag. Så på lørdag på Edderkoppen skal vi på Heim og Hegseth live show. Og det gleder vi oss sykt til. Det blir veldig gøy, så egentlig tenkte vi at det var greit å dra inn et par dager før. Sånn at vi fikk litt ekstra dager her i Oslo. Ja, og vi har masse venner her og sånn, så det her tror jeg blir en sykt hyggelig helg. Skal shoppe litt, prøve å kanskje begrense oss litt. Men ja, så bare møte venner og rett og slett hygge oss. Ja, så følg med videre. Da er vi oppe en tur i leiligheten igjen, og vi har spist litt grann, og ordnet oss litt, og tatt en liten dusj sånn, og så skal vi snart ut igjen og møte en som heter Sinne, en barndomsvenninne av Jenny. Så det blir kjempehyggelig. Så skal vi møte hun på, var det mathallen? Ja, den nye. Den nye mathallen, så det blir veldig, veldig koselig. Så ja, ellers skjer det ikke stort akkurat nå. Koser oss i hvert fall veldig. Det var veldig gøy å gå ut og shoppe. Litt usikker på hvor mye vi egentlig filmet det, men ja. Så Jenny flink husmor og driver rydder opp litt. Jeg må til det. Ja. Kjøp seg en ny spennende, Harald. Ja. Ja da. Det har blitt litt shopping, men det skal jeg vise dere. God morgen! I dag er det fredag, og vi endte på kava torsdag i går, så vi var ute. Først, så vi var ikke så veldig flinke til å ta med det, tror jeg, men vi møtte først en veninne. Vi skulle egentlig møte ganske flere veninner, men det var bare endte med at vi fikk litt dårlig tid for at vi drev å styre og dusje. Ja. Og så, ja. Hun skulle spise litt, vi hadde jo spist. Men vi skulle også spise litt med hun. Og så endte vi med at vi snakk med hun og noen flere veninner til et sted og drakk av. Heidis. Når vi drakk til Heidis, da dro vi til Mucho Mas, var det ikke det? Åja. Ja. Og så drakk vi noen flasker med kava. Og så snakket vi på Heidis. Det endte sånn her. Jenny er litt mer mot huden meg faktisk, fordi jeg var flink å trekke vann. Men i hvert fall, det var veldig gøy, og det var veldig hyggelig, og det var veldig spontant. Men det er ofte da det er morsomt. Og det var liksom folk ute, men det var ikke sånn stappa. Det passet oss veldig fint.
Dette skjedde klokken 3:30 i natt. Ja. Du skjønner at jeg hadde glemt den selvbindingen jeg prøvde å bruke. Og jeg var så likbleik at jeg bare måtte kjøpe et eller annet. Ja. Jeg kjøpte da en spray. Som igjen de sprayer på meg 3:30 i natt. Ja. Litt usikkert her. Litt ujevn, da. Litt ujevn. Men man skal visst dusje da, så jeg burde egentlig gå i dusjen og dusje. Så får vi se hvordan det blir. Men jeg burde kanskje ikke spraye meg, fordi jeg har litt av historie fra jeg gikk på videregående, og mamma skulle spraye meg. Jeg så helt jævlig ut. Så, ja. Det var mission 3:30 i natt, men får se hvordan det endte. Nå skal vi i hvert fall spise frokost, og prøve å få nytt dagen i Oslo. Nytt? Nytt. Nytet? Nytet. Ja, kanskje jeg må si noe annet. Nå skal vi opp, spise frokost. Nyte. Ikke nytt. Nytt. Nå skal vi opp, spise frokost. Nå skal vi opp, spise frokost. Og nyte denne dagen i Oslo. Det ser ut som det er bra vær. Det er i hvert fall litt for... Overskyet. Ja. Men så lenge det ikke regner, så er det greit. Kan jeg egentlig dra på Storøy da? Shopping! Hva er det jeg tenkte? Shopping! Bye! Yes! Da har vi fikset oss. Ja. Jeg er trøtt. Vi har tenkt å gå opp til, eller ta trikken eller noe sånt. Opp til Storosenteret en liten tur. Kikke litt der. Og så har Jenny veldig lyst på en vintagebutikk nede i gata her. Så vi skal det. Og så får vi litt besøk av litt venner i kveld til taco. Og ja. Ta litt som det kommer. Litt og slett. Så dere får bli med oss på dagen. Fy faen, så sliten jeg ser ut. Jeg kjenner. Noen tok det litt hardere ut i går enn andre. Grusomt. Da er vi ute av døra og på vei til trikken. Så får vi se om vi... Ja, nei, hva skal jeg si? Skal vi finne trikk? Så får vi se hvor vi ender opp igjen. Ja, vi kan ta egentlig alt som går. Ja, sant. Da har vi spist på Egon. Og nå skal vi bare kikke litt mer butikker, og så skal vi stikke. Så jeg finner i gap og sånt. Vi er ikke helt til shoppingen vår heller. Nei, vi skal innom den vintersbutikken, og så skal vi hjem en tur. Ja. Se hva vi gjør da. Så kommer Stine til å vise da alt hun kjøpte i går, og det hun har kjøpt i dag. Så gleder dere. Jeg sa i sted at jeg skulle vise dere hva jeg har shoppet, så da tenkte jeg at jeg kunne gjøre det nå. Så jeg er litt usikker på om jeg husker alt, men jeg tror det. Jeg kjøpte meg... Jeg skal slutte på BikBok, og det vil si at jeg da også slutter i varenekjeden, og da mister jeg det fordelskortet jeg har, som gjelder på ganske mange butikker, og derfor så måtte jeg utnytte den sjansen til å kjøpe de litt dyrere tingene, eller det er jo ikke alt som har vært så mye dyrere, men noe i hvert fall. Så derfor så kjøpte jeg meg et par... sko på Urban fra Nike. Kan jeg vise dere? Det er Air Max 270. Heter de. Helt svarte. Jeg prøvde egentlig noen med litt farger også, og de var kjempefine. Men jeg tenkte at de her kan være enda mer praktisk til jobb og ja, antrekk og sånne ting. Så da endte jeg med rett og slett svarte. Så var vi en tur innom Kubus,
Og da kjøpte jeg, ja det var liksom kjempespennende, jeg kjøpte favorittbrynspennen min fra NYX. Den kjøpte jeg da 4 stykker av eller sånt. Og så kjøpte jeg litt undertøy, det er jo ikke veldig spennende å se egentlig. Og så var vi innom H&M Home. Og da kjøpte vi et par duftlys. Det første jeg kjøpte var det lyset her. Med sånn marble-mønster på. I lukten i køtten, så er det veldig sånn, bare helt sånn rent og godt, god luft på den. Kjøpte enda et duftlys i lukten Fresh Grapefruit. Den tror jeg man sparer til sommeren. Den lukter veldig søtt og godt, men ikke for søtt heller. Den kjøpte jeg. Og så har jeg en veldig obsession med ananaser. Så det ble også den her. Oi, det er litt lys igjen i. Å, det var det, ja. Jeg trodde det var jo sånn til å kunne ha liksom smykker og sånn i. Du kan ha det etter det er brent opp. Ja, det er sant. Ja, så det her er i hvert fall et lys. Det lukter ikke noe, så det er ikke noe duftlys i hvert fall. Bare gir bare sånn ananas beholder. Hva man skal kalle det. Nei, jeg trodde det. Og så var vi innom Victoria's Secret. Og der kjøpte jeg bare to sånne mists. Og den ene er i dark, jeg tror det er pioner, eller sånn den blomsten. Den lukta ganske godt, og så kjøpte jeg en som er litt mer sånn sommerduft, som kalles Romantic, i den her. Og så var det sånn 3 for 299, så Jenny kjøpte også en av den her. Så kjøpte jeg enda en duft, eller det var mer parfyme, på Sara. Og da kjøpte jeg den her. Så selve boksen nå er kjempefin. Ser parfymen sånn ut. Så den synes jeg egentlig lukter veldig godt. Vanskelig, jeg er ikke så god til å forklare dufter, så jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det. Ja. Men så det ble i hvert fall den fra Sara. Når jeg og Jenny var inne eller på i Karl Johan i går, så var det veldig fint vær, og så var det veldig tett i alle butikkene, fordi ja, jeg tror ikke alle butikkene har aircondition, så det var ikke alle butikkene vi orket å være så veldig lenge i. Fordi det var rett og slett for klant og tett luft. Og så har vi vært litt på shopping i dag også. Jeg har egentlig ikke shoppet så veldig mye. Jeg har kjøpt et par gaver, så det kan jeg nesten ikke vise. Men jeg var også en liten tur innom Levi's. Og der kjøpte jeg den t-skjorta. Se. Den t-skjorta her. Den synes jeg var veldig fin. Så da ble det den. Og så var vi innom Carlings etterpå. Og da ble det den t-skjorta. T-skjorta her. Så de var egentlig kjempefine. Jeg tror det blir veldig kule også til sommeren, men ja, jeg tror det blir kult. Så det ble 2 t-skjorter. Og så må jeg fortelle dere en liten morsom greie. Jeg og Jenny låner jo som sagt leiligheten til tanta til Jenny. Og ja, vi tenkte at hun skulle få lov til å få et lite bilde av oss. Som vi skal sette igjen her. Så vi skal sette det blant alle de andre bildene, og så skal vi se hvor lang tid det tar for å faktisk se det. Så derfor så har vi rett og slett skrevet et bilde på Elitefoto, kjøpt ramme på Nille. Og så skal vi sette det bildet her igjen i leiligheten. Så får vi se hvor lang tid det tar. Det kan enda bare jeg og Jenny som synes sånn her er veldig gøy, men jeg hadde lyst til å finne det litt morsomt. Og så har vi også kjøpt det samme marble duftlyset som jeg kjøpte til meg selv inn i. Det kjøpte jeg også til tante Jenny, så vi tenkte vi skulle liksom legge inn en liten gave da. Som takk for at vi fikk lov til å låne leiligheten. Så det tror jeg kanskje var alt. Ja, jeg tror det. Ellers så stikker jeg innom igjen og viser resten hvis det er noe
annet jeg ikke har vist, eller hvis det er noe mer jeg kjøper. Her er med å se et popo. Ja, den ble så snår. Jeg synes jeg fortsatt ser den popo. Ja. Så rar farge, den ser bleik ut da. Hvis det ikke er godt, så må vi bare putte panna igjen med det andre kremere. Nei, men det går sånn. Da har vi hatt kjempehyggelig besøk av Vong og Sinne. Det var veldig, veldig hyggelig. Så nå tenkte jeg at vi skulle legge oss, og så skulle vi se på Paradise i senga, for det så vi ikke i går. Så det blir deilig. Så... Natta! Det var jævlig hvit ut da. Halla! Sweet! Og dere tok det sur i kanalen. Det er ikke mye av det her vi skal ha med inn i. Passet oss veldig fint. Herregud. Ja, da har vi ordnet oss. Herregud, så skjønner jeg seg ut. Synes du det? Mhm. Synes det er helt vanlig det. Ah, setter meg litt lengre bak, ja. Ja. Bare synes jeg så fryktelig brun ut. Nytt på brun. I forhold til det her, liksom. Vi ser ut som sånn der... Som jeg har tatt Barbie-dop, liksom. Synes vi er Oreo... Nei, den der kremen i Oreoen, liksom. Og jeg er Oreoen, liksom. Buksene dine passer ikke lenger, så du kan ikke spise kanelbål. Jeg vet. Jenny, det ble ikke noe mål med denne sesjonen her. Sesjon? Nei. Åh, egentlig burde du gå til vinduet og ligge gult her. Er det ikke det? Ikke gult, det er på meg litt mørkt. Ja, nå ser vi brun ut da. Vi gjør det.